Hei, da skal vi sette i gang og gjøre et kjempegodt sirkeltreningsprogram på ca. 10 minutter, som du kan gjøre hvor som helst. Superenkle hjelpemiddel. Her i dag har vi vannflaske og lette manualer. Det går an å bruke melkeliter, mjølpakke, små gryter. Det har jeg i alle fall der hjemme, så det er ingen grunn til å la være å gjøre dette her. Jeg har med meg 4 herlige og spreke folk som skal være med og gjøre øvelsene sammen med meg. I dag har i dette tilfellet første øvelsen, vannflaske og manualer. Du kan også gjøre som meg, ingenting. Ok, klar? Klare? Stå med skulderbredde på beinet, sånn som jeg gjør det her nå. Armene her oppe. Pust godt inn, og så skal vi gå ned i en knebøy så langt vi kan. Om det er hit, eller hit, eller hit, spiller ingen rolle. Vi kommer opp, og så skal vi slå. 1, 2. Vi går ned. 1, 2. Ned og slag. Nå begynner det å komme inn i det, så da kan vi begynne å lage litt lyd, også, sånn som bokseren. Opp. Det er godt. Rolig ned. Opp. Nå er det snart pause. Da er det bare å henge med. Om ikke du går like langt ned i knebøyen, gjør det ingenting. Du gjør det ditt beste hele tiden. Da er det 10 sekunder etter første stasjon. Bli med nå hele veien. Da har vi 1 til nå. Kom igjen. Får et halvt minutt pause etter denne. Topp. Da skal vi ned på gulvet. Du har et halvt minutt pause. Deltakerne her bruker de samme hjelpemidlene. Vannflaske og manual. Du kan bruke mjølpakke, gryte, hva som helst. Heller. Bare folde hendene. Vi setter med litt bøyg i kne. Presser hælene i bakken. Ser rett frem. Roterer fra ene siden til den andre. Så stor rotasjon som mulig. Vi starter om 10 sekunder. Så dere kan bare slappe litt av nå, altså. Det er jo superspreke, men vi venter litt før vi setter neste innsats. Klare? Da setter vi i gang. Ok. Her kan du regulere vanskelighetsgraden med å lene deg lenge bak. Trine og Erik, kan du løfte opp beinet? Vi fortsetter beinet oppifra, og vi klarer det. Hvis ikke du klarer det nå, så kan det være et fint mål å klare det i fremtiden. Ok, nå samler vi oss nå på slutten, og så kjører vi nå. Nå kommer vi til å begynne å svi skikkelig i magen. Det gjør det i alle fall hos meg. Det er 10 sekunder etter. Da gjelder det å holde det ut. Kom igjen. 5 sekunder. Rekker 3 ganger til over. 1, 2, 3. Pause. Da skal vi opp igjen. Jeg er helt sikker på at du har gjort en strålende innsats der. Ta pause, men se hva jeg gjør nå. Neste øvelse så skal du jobbe med balanse. Det vi gjør er å stå med skulderbredde på beinet. Få tyngden over på en fot. Hoppe over til andre siden. Få balanse. Da ser du at jeg står med en liten bøyg i kne, som gjør at vi får jobbe masse med støttemuskulaturen rundt kneet. Om du ikke klarer å hoppe, så bare stiger vi over på andre siden og finner balansen. Bare følg meg, så har vi ca. 5 sekunder på hver fot før vi skifter. Det er klare. Og vi kjører i gang. 3, 4, 5. Over til andre siden. 2, 3, 4, 5. Så at jeg bruker hendene mine nå for å hjelpe til med balansen. Etter kort så det blir enda bedre, så kan du holde hendene langs siden. For enda bedre balanse. Det er mer utfordrende. 3, 4, 5. Så kan du ha hendene bak nakken. Det er enda vanskeligere. Det er skikkelig avansert. Men husk, vi kan ha hendene ut til siden og stige over. Vi har 2 skift igjen nå. Og siste. 1, 2, 3, 4, 5. Pause. Kjempebra. Da skal vi ned på gulvet. Se på meg først.
Nå skal vi sømje på land. Dette en øvelse som jobber med hele baksiden, baksiden lår, rumpa, ryggen og baksiden skulder. Så vi løfter opp så høyt vi kan. Fortrinsvis skal kne være over bakken, men om ikke du klarer det, gjør det ingenting. Strekker armene fram og tar et brystsvømmetak tilbake og løfter så høyt vi kan. Nå ser jeg på deg, men du skal se ned i golvet når du kommer i gang med denne øvelsen her. Det klarer jeg. Da begynner vi å sømje. Nå. Godt tak inn. Strekker armene så langt ut du kan og ta tak inn. Om du kommer hit, eller hit, eller hit, gjør ingenting. Vi gjør hele tiden det beste vi kan. Fram. Og trekker inn. Husk at du skal se i bakken. Kast et glimt på meg for å kontrollere at du gjør det rett, eller så ser du i bakken. Du trekker kraftige tak. Det en super øvelse. Nå trekker vi ett tak til. Rett fram. Ja! Kjempebra. Siste øvelsen på første runde kan vi si at vi bruker omtrent hele kroppen. Bruk gjerne en vannflaske eller noe annet. Den en halv kilo. Etter kort så du blir sterkere kan du bruke mer. For eksempel 2 kilo med kveitemjøl. Eller en jerngryte som veier kanskje 3-4 kilo. Men vannflaske er fint. Eller manualer som vi har bak her. Vi går ned så langt vi kan, om det her eller helt ned i golvet med god holdning. Og så gjør vi en kjempestor bevegelse. Vi fører armene ut ifra kroppen. Og så langt bak vi kan. Mange er stive her, så kanskje vi kommer bare hit i starten. Vi jobber med å komme så langt bak vi kan. Helt det vi har vannflasker rett over hovedet. Så går vi ned igjen, helt rolig. Jeg viser den også fra siden. Se nøye etter nå, på god posisjon. Den herlig. Klare? Vi setter i gang nå. For å øve på balanse i denne øvelsen her også, så kan vi også gå opp på tå. Det skikkelig vanskelig. Men det mulig. Først kan vi løfte 1 centimeter, sånn som jeg gjør nå. Så kan vi gå høyere og høyere opp. Det verdifull trening. Her er det fullt mulig å møsse balansen. Husk, det gjør ingenting. Jeg gjør det ofte. Det verste som skjer er at jeg må ta et skritt fram. Siste nå. Og skvise skulderbladene godt sammen. Da har vi siste repetisjon på første runde her nå. Og skvise skulderbladene godt sammen. Kjempebra. Vi har 1 runde til. Trenger du litt pause, trykk på pauseknappen nå. Men unngå mer enn 2 minutter. Ok? Avtale? Bra. Det i midlertid er klare for runde nummer 2. Da er det bare å ta 2 manualer, 2 vannflasker. Vi skal bokse. Erik, vannflasken. Starter med hendene her oppe. Runde nummer 2 starter nå. Kom igjen. Da er det bare å fortsette nå. Og så lager vi lyd. Hvor er Mona? Der ja. Herlig, dette ser strålende ut. Da rekker vi 1 til. Opp. 1, 2. Pause. Kjempeflott. Da skal vi ned på gulvet. Her kan vi bruke de samme manualene. Eller kveitemjølsposer, gryte, et eller annet. Jeg bruker en vannflaske nå. Vi lener oss godt bak. Hele den i bakken i utgangspunktet. God bøyg i kne. Vi tenker oss at det står et spett gjennom magen. Vi skal rotere rundt da. Blikket rett fram. Og så store rotasjoner som mulig. Her handler det hele tiden om å komme så langt bak jeg kan uten at jeg ramler i bakken. Er du veldig sterk, så løfter du beinet opp. Det er fryktelig krevende. Mens du gjør akkurat det samme. Bare fortsett. Jeg har super tempo alle sammen.
Det jo kjempebra, Ingar. Nå har du ikke noe særlig padlegreier med beina dine. Bare pitte litt. Det helt greit. Erik, du kan tenke litt mer over navelen din der. Sånn. 10 sekunder. Vi holder ut. 5, 4, 3, 2, 1, pause. Bra, da er det bare å komme opp igjen. Nå skal vi øve på balanse. Det er klare. Husk å fiksere blikket rett frem. Finne noe å se på. Tyngden øver på en fot. Og så hopper vi, eller stiger over til andre siden. Vi holder med 5 sekunder. Nå kan du følge meg hele veien. 3, 4, 5. Øver til andre siden. 3, 4, 5. Hopp. Øver til andre siden. Har du kjempegod balanse, kan du jobbe med å holde hendene bak nakken. 1, 2, 3, 4, 5. Hopp over. 2, 3, 4, 5. Hopp. 3 vekslinger til nå. Over. Det kjempebra. Andre siden. Nest siste. Siste nå. 5 sekunder. 4, 3, 2, 1. Pause. Nå skal vi ned på bakken. Skal vi ut og svømme hjerte. Vi løfter opp, sånn at kneet er oppe for bakken. Om vi klarer det. Det er ingen krise om vi ikke klarer det heller. Da kan vi ha tåspissene ned. Hendene, håndflaten ned mot gulvet. Klar. Og så strekker vi ut så langt vi kan. Teker svømmetaket inn. Armene frem. Og svømmetaket inn, Erik. Armene frem. Svømmetaket inn. Det er bra. Det er bare å fortsette nå. Husk å se i bakken hele tiden. Toril, blikket rett ned i bakken. Ingar, jobb med å få endene litt lenger frem. Jeg er sikker på at du klarer litt. Ja, litt. Ja, kjempebra. Også inn. Kom igjen. Nydelig. Herlig. Vi utfordrer deg nå så langt frem som vi kan. Nå er 10 sekunder igjen. Nå rekker du 2 svømmetak. Bli med meg nå. Frem og inn. Frem og inn. Herlig. Pause. Vi skal opp på beina igjen. Da er det å finne en vannflaske, en manual. Pust godt inn nå. 10 sekunder. Så starter siste runde. Da har vi hatt en herlig sirkel. Da har vi fått brukt absolutt hele kroppen. Det er deilig. Store øvelser er viktig. Strek armene godt ut. Pust godt inn, og så begynner vi nå. Siste runde. Djup knebøy, så langt ned vi kan. Lang bevegelse. Trekker skulderbladene godt sammen. Lang bevegelse ut. Opp. Skviser skulderbladene sammen. Kjempeflott. Bare fortsett der nå. Langt ut ifra kroppen med det vi har i hendene. Og skviser skulderbladene sammen. Kjempebra. Vi kjører 3 stykker til nå. Det er siste nå. Og kom igjen. Opp. Skviser skulderbladene sammen. Det er bra. 2 til. Opp. Trekk skulderbladene sammen, og så kommer siste nå. Opp. Og skvis sammen der. Åh, rolig ned. Huh. Knallbra. Jeg svetter. Svetter det? Herlig. Det er godt å gjøre. Selv om jeg ikke jobber hele tiden, så kjenner jeg godt. Uansett hvor godt treneren er, så kan jeg bli utfordret dette programmet. Det jeg kan gjøre når det blir sterkere, er å legge på ekstra motstand. Bruk ting som er tyngre i disse øvelsene, så vil det være tøft nok for veldig, veldig mange. Husk at du ikke blir stående på samme motstand, og vær fornøyd med det samme du gjør hele tiden. Øk vanskelighetsgraden, bøyg mer i kne, og legg på mer vekt. Lykke til!